Jeg bruker å si at spesialstyrker de styrkene som har generelle kapasiteter, og de konvensjonelle styrkene faktisk spesialister. Spesialstyrker mer sammenlignbare med poteten. De skal kunne brukes I et vidt spekter av oppgaver, og kanskje hvert oppdrag unikt, til forskjell fra konvensjonelle styrker, som må gjøre gjentatte treninger for å bli så god som de skal være, på de operasjonene de skal gjøre. Fra en kandidat kommer inn første gang, så han veldig opptatt av å greie det her, og bli en del av det veldig tøft. Etter hvert så det en jobb som krever vurdering. De første 6 månedene bruker vi på å hente individer. Så det veldig mye fokus på de sosiale ferdighetene, at man faktisk greier å operere I de teamene man skal operere. Det mye arbeid som ligger bak, det lange dager, det mye reising, det mye deployering. Og det her krevende. Man må ville ha en sånn jobb. Så mange har jo forestilling om at har du blitt marine